Reaksjonene har vært voldsomme etter den brutale pågripelsen av 46 år gamle George Floyd i Minneapolis i forrige uke. En pågripelse som fikk en dødelig utgang. Hendelsen har ført til voldsomme demonstrasjoner både i USA og den vestlige verden for øvrigt. En av de som har engasjert seg etter arrestasjonen er Lene Angelica Nilsen. 27-åringen reagerte sterkt da hun så TV-bildene første gang. Jeg ble helt knust, og jeg våkna jo opp til bilder fra, eller filmer som venner i USA sendte av demonstrasjonene som begynte, og det bare rørte så mye inn i meg at disse tingene pågår i dag, og at folk blir behandlet annerledes på grunn av hudfarge. Såpass engasjerte ble du da, at du bestemte deg, selv om du ikke bor i Haugesund nå, du bor i Oslo, så bestemte du deg for å avholde et demonstrasjonstog her i Haugesund i morgen? Ja, altså jeg er jo her i Haugesund, skulle gjerne vært i Oslo og vært med på demonstrasjonen der, men siden jeg ikke er der, så tenkte jeg ok, da får jeg lage min egen her i Haugesund. Men det var lettere sagt enn gjort det? Ja, det ble, altså folk har jo engasjert seg ekstremt mye, og det har vært veldig rørende å se, men det har seg sånn at det er nesten umulig for en person å stå for et sånt arrangement. Så jeg måtte gå av tronen som arrangør. Ja, var det koronaregler og den slags som felte deg? Det var ja, smittevernsregler med at det er maks 50 personer som får være samlet, og jeg har jo ingen kontroll over hvor mange som vil møte opp når det er rett under 1000 stykker som har skrevet at de skal delta. Så det, ja, jeg har ikke ansatt noen vakter, ingenting, så det ble bare for mye. Så nå blir det ikke demonstrasjonstog i morgen, altså? Det blir ikke en arrangert demonstrasjon, så jeg arrangerer. Hva folk gjør, det er jo ut av min kontroll. Kjøt, du er virksomhetsleder i Forandringshuset, eller KM-huset, som andre vil si, rett bak oss her. Er du skuffet over at det ikke blir demonstrasjon i morgen? Jeg er litt skuffet at vi ikke får gjennomført det, men så tenker jeg uansett at vi skal ta engasjementet på alvor. Og da skal vi få til en liten markering på huset, der jeg håper at de ungdommene som har engasjert seg får mulighet til å komme innom. Det blir jo påmelding, maks 50 som får lov å delta. Men jeg håper også at vi tenker at dette ikke er bare en endagsarrangement, men at de ser at disse sakene er ting som engasjerer ungdom her i byen, at vi får til flere arrangementer fremover når det er lov å ha flere enn 50. Alle reagerer jo sterkt på bildene fra denne omtalte arrestasjonen i USA. Det gjør det helt sikkert du jo, men jeg må spørre deg, har du blitt utsatt for rasisme her i Norge? Ja, kanskje ikke den typen som man ser nå i disse videoene fra USA, men ja, det er absolutt rasisme i Norge. Jeg tenker også tilfeller som 22. juli, sant? Det som skjedde i Bærum viser jo at disse ideologiene og disse tankesettene eksisterer i dagens Norge. Så jeg tror det er utrolig viktig å vise solidaritet med det som skjer, med protestene som skjer i USA, for å vise ungdommer som identifiserer seg selv som rasifisert og har en annen hudfarge, at hva er disse holdningene har vi ikke plass og rom for i Norge. Mm. Black Lives Matter, står det på plakaten din, Ronny. Jeg forstår at du er like rustet som alle andre du gjorde over denne greia som oppstod i USA i forrige uke. Jeg er det, altså. Etter å ha sett en video som ble jeg ganske rustet. Og det er klart, når du husker tilbake til Rodney King-saken, så blir en satt ut. Og jeg har følt med mye på amerikanske nyheter om nettene nå, og fått mye mye inntrykk, så det sitter godt i kroppen. Er det du selv som har tegnet plakatene? Nei, det er datteren min som holdt på å styre den på rommet sitt her en dagen. Fikk ikke opp til å komme inn, og så kom hun ut, og så bare plakaten, og så satte han i styr og sa der skulle han stå. Vi merker godt at unger og unge voksne gjerne er ekstra engasjert i denne saken, og er ekstra opprørt, føler jeg. Ja, jeg ser bare på datteren min som er 11 år, som er veldig opprørt over dette her. Så, og flere unge som jeg kjenner til, de er veldig opprørte, og det engasjerer veldig. Er du skuffet over at du ikke får lov å gå først ditt år, galt du på seg, med plakaten din i morgen? Ja, jeg er skuffet, men jeg tror nok datteren min vil gjerne vært med godt med plakaten selv. Jeg tog å vise den frem, men nå får hun vise den frem på samlingen i morgen i stedet for. Mm. Jeg ser at ungdommen er engasjert her. Du er mammen til Lene Angelica. Hvorfor er du så opprørt over det som har skjedd?
Det er jo forferdelig å se det der. Det er jo sånn at du har jo ofte kanskje lyst til å lukke øynene, men du kan jo ikke det. Du kan jo ikke snu deg vekk. Du må jo gjøre et eller annet. Og ingen kan gjøre alt, men alle kan jo gjøre noe, tenker jeg. Trengte meg en sånn vekker? Opplever du det norske samfunnet som liksom spesielt rasistisk? Ja, i noen, fra noen, ja. Hva legger du til grunn da? Nei, ytringer som folk har kommet med. Altså, du hører folk som sier enkelte setninger, kanskje i ja, sosiale sammenhenger. Så du legger merke til da, at de har rasistiske holdninger. Ja. Så det er virkelig behov for en skikkelig markering i morgen, altså? Ja, det mener jeg. Ja. Så jeg er stolt over Lene som har satt i gang dette. Jeg er det. Du hadde kjæreste fra USA tidligere, og var der borte i lengre perioder. Hvordan opplevde du det amerikanske samfunnet kontra det norske når det gjelder dette med rasistiske holdninger? Jeg opplever det som at de er ikke redde for å si ifra i USA. Det er mye mer ekstrem. Altså, her i Norge opplever jeg at folk er redde for å si hva de mener, fordi det er litt, du bør holde en lav profil, mens der så you just say what you want to say, og jeg møter noen i heisen på et kjøpesenter og spør dem hva de mener, så skal jeg love deg at du får et veldig ærlig svar. Det får du ikke hvis du går i heisen på markedet. Der ser de rar på dem bare du sier hei til dem. Er det dermed mer skjult rasisme i Norge, mener du? Ja, jeg tror det er mer skjult rasisme. Så jeg har for eksempel veldig mange venner som, altså, som er hvite, som sier at de ikke kan få kjærester med en annen hudfarge, for da vil foreldrene reagere. Det er vanlig i dag. For deg som er engasjert i denne saken, da, hvor tid skjer det noe, og hva skjer i huset bak oss i morgen? I huset bak oss i morgen så skal vi ha markering klokken 6, og da får du, da får du lov å være med og delta på en appell, og så skal vi ha 8 minutter stillhet for han som ble drept i USA. Og så tenker vi jo at vi skal livestreame arrangementet, så da må dere følge oss på Instagram og Facebook. Hva synes du forresten om at det er mange som nå går ned og kneler som et symbol på at de har sympati med den svarte befolkningen i USA? FK Haugesen la ut et bilde i går, for eksempel. Jeg synes det er rørende. Altså, jeg har grenet en del bare fordi jeg blir rørt til tårer. Det er godt å se at folk engasjerer seg. For dette er en kamp vi må ta sammen. Nå gleder du deg til i morgen. Yes, jeg er klar.